Der kom den. Ja, god morgen. Litt av sånn ekstra forelesning etter studentenes eget behov. Jeg har bedt dere melde inn spesielle emner som dere ønsker gjennomgått, og det er da to emner som står på min agenda. Det er dette med egenkapitalmetoden, og det er dette med endring i avskrivningsperiode. De to løsningene, de alternative løsningene man har innenfor det, dette med knekkpunkt eller ikke. Så det er de to temaene jeg kommer til å gå gjennom. Og så kommer jeg til å si litt også da etterpå, om generelt, om en del råd og vink, og kanskje også kanskje drar igjen med en del punkt som jeg kommer på. Jeg har ikke noen disposisjon utover de to punktene. Men for så, og la meg bare presisere, jeg har ikke sett eksamensgaver, tro meg. Jeg hadde ikke stått og sagt det så klart hvis de hadde gjort det. Jeg har ikke sett den, så det kan gjøre at de kan gå til en treff midt på noe nå, og kan gå til at de ikke streifer det som blir til eksamen. Jeg aner ikke. Jeg bruker å gå ned sånn ettermiddagen i forveien dagen før eksamen, og hente oppgaver og sette meg inn i oppgaver på kvelden før, for da å være litt forberedt i tilfelle spørsmål på eksamensdagen. Og da på eksamensdagen så er jeg til stede, men jeg kommer ikke inn der og stikker hodet inn klokka 9:30 og forstyrrer dere. Det skal ikke være spart for, men jeg er i beredskap. Og grunnen til det at jeg ikke gjør det, i motsetning til andre, det er at jeg mener at det er forstyrrende. Og så har jeg, når jeg gjorde dette her for 20 år siden, så oppdaget jeg en del sånn unødvendig fisking. Ja. Så det er mitt syn på det, så da vet dere det. Men altså, beredskap skal jo være, og det er helt klinkende klart. Selv om jeg ikke lager oppgaven, så har jeg da satt min jo. Og prøver ikke å ringe da, sent kvelden i forveien, så tar jeg ikke telefonen. Etter at jeg har satt min i oppgaven. Så det, sånn må det være. Og det synes jeg er greit da, på en måte ikke være med i eksamenskomiteen, for da kan jeg si akkurat hva jeg vil. Ja, skal vi ta de to temaene da? Altså egenkapitalmetoden. Først da, det er jo, altså, hva skal jeg si, at det er ofte sånn at i mange oppgaver så har det på en måte egenkapitalmetoden vært slengt på sammen med en konsernoppgave. Og det er jo fordi at du gjør mange samme beregningene knyttet til en bruk av egenkapitalmetoden som du gjør knyttet til konsern. Men la oss komme tilbake til beregningene. La oss bare først se på selve fenomenet. La oss bare se på fenomenet egenkapitalmetoden. Hva er det for noe? Altså hvis du tenker noe resultat og balanse, tenker vi her. Til et selskap som da har kjøpt noen aksjer i et aksjeselskap. Og da står det i balansen, nei, ikke nødvendigvis datter, men det kan også være datter, men også det kan være alt fra 20%, et tilknyttet selskap, 20-50, eller datter over 50. Du kan bruke egenkapitalmetoden på alle dem. Og tenk deg nå at du har kjøpt enten aksjer i D eller TK. La oss si at det er en anskaffelseskost, du har kjøpt dem for 4 millioner. Regnskapet ditt er ferdig, og alt er klart. Men så er også det som også er klart da, og du er på en måte ferdig og skal sluttføre helga, det som også er klart, det er regnskapet til selskapet. Vi kan kalle det DTK. Sånn? I DTK. Regnskapet til DTK er klart i det du skal avlegge regnskapet. Og så sier vi nå at det selskapet har et overskudd i år på 1 million. Overskudd i år. Årsresultat på 1 million. Du eier 60%. Du eier 60%. Og da er saken den at da har du lov til å inntektsføre gjennom egenkapitalmetoden. Dette er da en finansinntekt som heter andel av resultat i DTK, som vi bare kalte den nå. Du har lov til å inntektsføre din andel av det resultatet i selskapsregnskapet. Og så sa jeg at vi forutsatte at resultatet var 1 million. Vi hadde en 60% andel. Hvor mye er det? Jo, det resultatet, årsresultatet er etter skatt, sant? Det gjør at vi kan inntektsføre som andel vår resultat. Da tar jeg kredit her, 600. Og så i utgangspunktet så kan du da øke aksjeverdien med 600. Ja.
Ok, du kan øke aksjeverdien med 600, men hvis det da er tildelt utbytte, hvis det også av det overskudd på 1 million, tenk oss nå at det er besluttet utdelt et utbytte på 400 000 av de 1 millionene. Øker med på den? Altså utbytte på 400 av de 1 million. Da må du reklassifisere det utbyttet ditt. Da skal ikke en tillegges her, men da er jo det en kortsiktig fordring, sant? Du vet at du her får en utbyttefordring. På hvor mye blir det? 240 blir det ikke. 60% av 400 er 240. Og da vet du at du får 240 000 inn i banken i løpet av, skal bare avholde generalsamling i dette selskapet, så får du den pengene inn i banken. Og da sier du at ok, 240 av disse 600 er jo en kortsiktig fordring. Ja, her på en måte, det er bare en føring her da. Sånn, 600 der. Da sier du at 240 av dem er jo en kortsiktig fordring. Sånn, så du reklassifierer, tar ut fra den der noe tillegget på aksjeverdien, og så sier du at det er en utbyttefordring i stedet. Og, ja, jeg tenker også at vi har gjort et utbytte, altså du kan si forutsetning, årsris, vet ikke om, ja, hva man sier her, årsresultat i, hva heter det, DTK, 1 mil, ok, avsatt utbytte av dem 1 mil er 400 000. Sånn, og der kommer den 240 fra. 60% av 400 000. Så da må vi reklassifisere. Ok, vi har på en måte et andel av resultat på 600 000. 240 av det resultatet, altså vår andel på 600, 240 av dem får vi kortsiktig, så dem må vi da ta ut fra den tilleggsverdien i aksjene. Og da er mitt spørsmål, og det her er viktig for å kunne. Er regnskapet da avsluttet? Er dere fornøyd med det jeg har gjort? Og da har jeg sagt til dere en rekke ganger, nei, regnskapet er ikke avsluttet før summen av resultatkonto er null. Er sum. Fordi at før vi gikk inn her, så var summen av resultatkonto null. Når vi gjør korreksjoner, så må summen av alle våre korreksjoner i resultatregnskapet også være null. Skjønner dere? Altså, hvis utgangspunktet var et ferdig regnskap, og så kommer vi på at vi kan legge til den andelen her. Men da vet vi at når alle våre korreksjoner i sum skal bli null. Og en det her da, er posteringene vi har gjort, er sumresultatposteringene null her? Nei, de er 600 i kredit. Da vet vi at vi må tømme dem 600. Og hvordan tømmer vi det da? Jo, det dere er vant med, det er at vi tømmer til AEK, annen enn kapital. Og så setter vi av i balansen AEK. Men, og det er jo helt ordinært. Så det dere har vært fristet til å gjøre her, det var jo bare, her, altså årsresultatet er jo etter skatt, sant? Og det her har ingen skatteeffekt, for det er skattefritt. Det er ingen skatteeffekt. Fordi, hvorfor da? Jo, fordi at gevinst ved salg av aksjer, når det måtte komme, er også skattefritt. Så det er ikke skatt på denne andelen her. For det er en permanent forskjell. Ok, så det er ingen påvirker ikke skatten. Og det er jo også et årsresultat etter skatt vi tar inn der da. Men, ordinært da, så ville vi bare sagt, ok, til AEK 600. Debet her, kredit her, ferdig. Men, altså det som er spesielt, det er at når vi bruker egenkapitalmetoden, så må vi avsette til et fond. Og hva heter det fondet? Ja, til fond for vurderingsforskjell. Fond for vurderingsforskjell. Altså, det spesielle er at det må være en link at når vi bruker egenkapitalmetoden, så kan vi ikke bare tømme hele resultatet, eller resultateffekten mot annen kapital, men vi må
trekke inn dette som heter fond for vurderingsforskjeller. Og det fond for vurderingsforskjeller, og hvordan splitten da? Jo, splitten at det netto du har tillagt aksjer i det skaper dette fondet av de 600 000. Det du har endret aksjeinvesteringen din med, det beløpet skal til dette fondet, og resten av resultateffekten skal til annen kapital. Hvor mye har vi økt annen kapital med her? Nei, aksjer i dette selskapet med. Hvor mye har vi økt dem med? 360. Det vil si at til fond for vurderingsforskjeller så skal det 360. Resten, 240, de går til annen kapital. Altså det egentlig er utbyttebiten av det her. Utbyttebiten, 224 skrev vi, 240 skal det stå. 240, utbytte, selv utbytte, det er fritt. Det er fri egenkapital. Det går til fri egenkapital. Setter vi her nå en sum, så ser vi at aksjene våre er verdt 4360, og vi har et fond for vurderingsforskjeller her på 360. Og fasiten her, det er at økningen, det vi her har i balansen på aksjene våre, utover kostprisen, det vi har økt aksjeinvesteringen med utover kostprisen, hvor mye er det? Jo, 360. Det har sin motpost i fond for vurderingsforskjeller. De er like. Altså det tillegget her da, altså ikke kostprisen, men tillegget til kostprisen som nå er balansført, skal være lik fond for vurderingsforskjeller. Det er akkurat det er et speilbilde. Det er det som er egenkapitalmetoden. Dette er egenkapitalmetoden. Her har vi den. Hvordan henger dette sammen med konsernregnskapet? Hvis dette her var konsernregnskap? Jo, poenget da, altså hvis vi nå forutsetter at resultatet i morselskapet, i det eiende selskapet, var null. Hva ville årsresultatet her være? Det ville være 600. Er vi ikke enige? Det er 600. Resultatet i mor, altså i morselskapet, var null. Da ville årsresultatet være, det er jo kun, altså var null før vi begynte, og nå får vi dette her, 600, som blir fordelt sånn. Hvis dette var et konsernregnskap, hvor mye ville konsernregnskapet da være, konsernresultatet være? Hvis dette hadde vært datter? Nei, hvis vi nå skulle lage konsernregnskap for disse to her. Skjønner dere? For disse to. Det er mor og datter. Hva er konsernresultatet? Hvis TTK var datteren, ja, egentlig skulle kalt det, da, men jeg kalte det DVK for å vise at akkurat det her også gjelder for tilknyttet selskap. Men hva vil hvis dette, når vi nå skulle lage et, dette her er selskapsregnskapet til mor. Dette her er selskapsregnskapet, sant? Tar inn kun den der. Men nå skal vi lage konsernregnskapet. Jeg må vite litt, altså, jeg kan ikke hele konsernregnskapet, vi har ikke hele regnskapet. Men konsernresultatet, kan vi sagt? Mor, så blir det jo samme. Eller hvis du har mor, så blir det jo samme. Nei, dette er ikke mor. Mor har resultat på null. Dette her er datteren. Dette er resultatet til datteren. Hva blir konsernresultatet? 1000. Ja, til minoritet. Nemlig. 1000 fordelt med 400 til minoritet og 600 til majoritet. Ser dere da at egentlig så gir de to metodene samme resultat for majoritets... egenkapitalen. Det er bare at
i selskapsregnskapet så tar du mor pluss 60%. I konsernet tar du mor pluss datter og 100% av datter, og så får du 1 million, eller 1000, men så trekker du ut minoriteten på 400. Ser du ikke samspillet mellom de to? Altså, enkapitalmetoden er mor pluss andel, 60% av datter. Konsern, det er mor pluss datter, 100% av datteren. Sum, 1 million, fordeling 400-600. Men du kommer frem til den samme nettoen, sant? 600, men på to forskjellige måter. Ja? Jeg har bare et spørsmål for deg. Jeg tenker at det er bra det der på det samstaget, angående hvordan de stiller spørsmål, for vi har jo jobbet en del med det her konsernskapet. Ja. Vi ser jo for eksempel at de stiller noen spørsmål, enten så står det beregn konsernresultatet, og da skal du bare sette opp RF. Du skal egentlig sette opp konsernregnskapet. Ja. Og så står det at studenter som er satt opp for ikke trekk. Nei, ja. Nei, altså... Og så et annet plass, så står det utarbeid konsernresultatet. Det står ikke utarbeid konsernregnskapet. Og da skal du sette opp et konsernregnskap. Ja. Og jeg ser ikke helt den forskjellen, fordi at beregn eller utarbeid et konsernresultat. Du utarbeider jo konsernresultatet hvis du setter opp RF også. Ja, men du beregner noe. Ja. Du beregner det. Ja, og du, nei, du kan si at... Det er ikke helt forskjellig spørsmålstilling. Nei. Og det synes jeg er dumt at du blir tatt på det da. Ja, det blir du ikke. Alt blir gjort til deres fordel hvis det, hvis det på en måte er uklarhet, så er alt det studentene sier. Hvorfor står det ikke utarbeidet konsernregnskapet i stedet for konsernresultatet? Jo, altså regnskap, bare for å sa... Bare, ja, men det er meg greit at du sier det, jeg spør om det, for at... Altså regnskap, begrepet regnskap, inkluderer resultat og balanse. Men det står ikke det. Nei. Nei, men det, sånn er det. Hvis, altså begrep, regnskap, det er et felles begrep for både resultat og balanse. Ja. Hvis det står beregn konsernresultatet, ja. Konsernresultatet, da holder det med en RF. Ja, og hvis det står utarbeid konsernresultatet, hva er forskjellen? Nei, jo, da, altså, jo, du må sette opp da salgsinntekt minus driftskostnader, minus finansinntekter, årsresultat. Det er utarbeiding av konsernresultatet. Det er forskjellen på beregn og utarbeid. Ja, altså, hvis de skal være... Hvis du skal beregne, altså, hvis du skal beregne resultatet, så er de egentlig på jakt etter bunnlinja. Altså, det er selve resultatlinja. Ja. For å beregne det, så må du gjøre en RF, resultatfordeling. Men da utarbeider du RF også, hvis du utarbeider konsernresultatet. Ja, du utarbeider RF, ja, men RF er ikke spurt etter. Nei. Men RF... Utarbeid konsernresultatet, det står ikke regnskapet. Nei, men når du utarbeider RF, så får du også konsernresultatet. Ja, det er det. Ja. Du kan si RF er midlet til å få konsernresultatet. Ja, det er det. Men det er ikke tilstrekkelig for å utarbeide konsernresultatet. Nei, vel. Ok. Jeg bare synes det er veldig sånn... Ja, nei, men det... Ja, jeg skjønner det, altså. Men egentlig, for å si det sånn... Ja, men det, altså, nei, men altså, det er alltid, altså, det er jo til din fordel. Altså, du har RF, sant? Resultatfordeling, hva kaller jeg den med? Jo, du starter med årsresultat i mor og datter gjerne, sant? Ja, men det kan jeg. Ja, men jeg bare får ta det. Og så kommer du her til en sum, og så står det konsernresultat nederst her. Enig? Jeg forstår det. Ja. Og der har du kun den der. Ja, det skjønner jeg. Dette er beregnet. Dette er ikke et konsern. Dette er ikke å utarbeide konsernresultat. Nei. Det kunne beregne bottom line. Her får du at et konsernresultat, RR, det skal ha salgsinntekter. Ja, jeg skjønner det. Sånn, og så har du konsernresultat. Det er to forskjellige driftskostnader, og så videre, sant? Ja, jeg har fått å huske det. Ja. Dette er beregn. For du har kun beregnet, du har beregnet samme tallet som her. Ja, men det... Ja. Jeg synes det er så dumt, fordi at det på en måte går nesten ned på hvordan folk finner spørsmål. Ja, nei, vanligvis, ja. Jeg tror ikke det blir noe problem, altså, men du kan si det de kunne, for eksempel sånn, beregn uten å utarbeide konsernresultatet. Ja, det kunne vært gjort, ja. Men dette er i hvert fall mitt hode forskjellen på å beregne her og utarbeide her. Ja. Så du kan si at RF er jo bare et middel til å beregne. Men fordi at det utgjør en stor
forskjell for oss. Vi kan bare sette opp konsernskapet i dag, så mister vi jo tid. Ja, du gjør det. Det det som problem. Ja, ja. Men jeg ville tolka ordbruken sånn som jeg akkurat sa nå, altså. Og nå har jeg prøvd liksom hele... Du må være helt klar i hauet sånn på det, slik at du sier det rette, da. Ja. Men regnskap, det er begge deler, det er fellesnamn for begge deler. Årsregnskapet når du legger frem, så er jo det en resultat av balanse. Ja, selvfølgelig. Ja, men det er... Nei, men det er mange... Ja. Nei, det er bra, men det er... Det er sånn det er. Nei da, det er altså det er jo ikke alltid vært like presist, og for eksempel så er det jo også altså noen kaller for eksempel bruker begrepet resultat etter skatt. Og det er årsresultat. Altså det er jo årsresultat er per definisjon etter skatt, så det har vært noen uklarheter også tidligere. Ja. Eller det, faktisk det jeg husker var en gang jeg selv fikk en telefon og mente at det burde ha stått årsresultat etter skatt. Men så sa jeg, det er bare tullet, for årsresultatet er etter skatt. Det er bare å se i paragraf 6 igjen i lova det, så ser du at det er etter skatt. Ja. Ok. Det synes jeg var litt mer klart igjen. Men, ja, det synes jeg var litt mer klart. Ja, jeg skjønner. Ja. Det skjønner jeg. Men akkurat den jeg beregner litt bedre. Liksom. Ja, Nei, bare for å ta liksom sånn at det er viktig å ha klare begrepsdefinisjoner. Bare for å ta egenkapitalmetoden, her tok vi det tekniske, sant? Og det som var tilfellet her, det var at det var ingen merverdier knyttet til oppkjøpet. Vi forutsatte at det her var, vi bare tok resultatet, 60% av resultatet, uten korreksjoner. Vi skal se, før vi liksom avslutter den biten her, så skal vi se litt på hva lova sier. Det her har dere da. Definisjonen av tilknyttet selskap har vi her, og så står det investering her, og så står det investeringen i dagsselskap vurderes etter egenkapitalmetoden eller generelle vurderingsregler. Og hva er de generelle vurderingsreglene? Det er anskaffelseskost. Men du kan bruke egenkapitalmetoden og øke dem fra 4 millioner til 4 millioner 360 i det eksempelet vi hadde. Men det som er tilfellet der, og her står det, investeringen skal vurderes til en regnskapspliktig andel av egenkapitalen, og resultatandelen skal inntektsføres eller kostnadsføres, avhengig av pluss og minus. Men så står det, resultatandelen fratrukket utdeling av selskapet skal tillegges investeringen av balansen. Ved beregning av resultatandelen skal det tas hensyn til mer eller mindre verdier på kjøpstidspunktet og intern gevinster. Det var kjemisk fritt for her, sant? Men i det eksempelet vi gikk gjennom, så var det en sånn intern gevinst. Og hvis det, da må du gjøre akkurat det samme som vi gjør knyttet til konsernregnskap. Da må du opp med resultatfordeling. Før du beregner. Da kan du ikke bare ta 400, men du må på en måte ta og korrigere de 400 med merverdier. På samme måte som i konsern. Og da blir det en resultatfordeling. Vi skal bare vise dere den her. Altså, i det tilfellet vi gjennomgikk i selve oppgaven, så var det der hadde man aksjer i et aksjeselskap på 60% der også. Der var årsresultatet i resultat i det var, altså 100% var 1870. Og det vi gjorde da, i vårt tilfelle, da var det 100.000, og så fordelte vi 60-40. Og i vårt tilfelle der i stad da, så gjorde vi jo bare den fordelingen her. Og så var vi ferdige fordi det ikke var noen merverdier. Vi tok bare 60% av årsresultat, helt ukorrigert. I det tilfellet her, så var det, som vi brukte som gjennomgangseksempel, bare for å vise det, så var det snakk om en interngevinst på en solgt tomt, som vi måtte korrigere for den tomta hadde vi allerede gitt 1 million for i oppkjøpet. Det vil si at for oss, eller 1 million i merverdi for i oppkjøpet, vi hadde i forbindelse med oppkjøpet gitt 1 million mer enn det som stod bokført, og så har dette datterselskapet solgt den tomta i år. For selskapet medførte det en gevinst på 1 million, for oss var gevinsten null, for vi hadde inkludert det i merverdien i forbindelse med verdsettelse av oppkjøpet. For å beregne en goodwill. Den må vi da tilbakeføre på en måte her. Akkurat som vi gjør i forbindelse med et
en konsernregnskap. Og så tar vi utslagsskatt av det her. Og da får vi 280 her, og vi får 168 her, og 112 her. Og så hadde vi da avskrivning på goodwill. For vi beregnet goodwill på oppkjøpet på 300. Den skal avskrives over 4 år. Det er over 5 år, det er 60 i året. Og der er det jo sånn, vi beregner kun goodwill for majoritet. Og da får vi en fordeling her som gjør at vi kan ikke bare inntektsføre ukorrigert årsresultat, men vi må inntektsføre det på 600, det korrigerte resultatet på 630 i stedet. En vanlig resultatfordelingsberegning, helt lik den vi gjør knyttet til konsernregnskapet. Og da er posteringene akkurat som dem vi nettopp gjorde i vårt tilfelle i stad. Her er litt andre forutsetninger, men akkurat samme teknikker. Det dere må også da vite om, det er om det utbytte som er avsatt, allerede er ført på forhånd eller ikke. Altså her var et utbytte på 1 million her også. Vår andel av utbytte var også her 60%, altså egentlig så var det et utbytte på 600. Dersom det utbytte ikke var ført, så gjør vi akkurat det samme som vi gjorde i stad. Inntektsfører 630, fordeler dem på en utbyttefordring, og resten går da til tillegg av aksjer i det. Jeg gjorde de to posteringer i stad da. Sånn, de tok minus 630 her, og så reklassifiserte til utbyttefordring. Men her har jeg gjort akkurat den posteringen i ett da, som vi tok i to steg i stad. Ok, vi inntektsfører 630. Det går fordelt sånn, og så fordeler vi da til fond for fordelingsforskjeller, andel kapital, på samme måte som i stad. Og da ser vi nok en gang at fond for fordelingsforskjeller er lik tilveksten av aksjer i det utover historisk kost. Fondfordelingsforskjeller på 30 er lik tilveksten i aksjer i det utover historisk kost på 30. Dersom dette utbyttet allerede var ført, var inkludert, inntektsført i regnskapet, vel, da var det bare pluss på en 30 ut på det. Sånn, hvis utbytte var bokført som 600 er inntekt og utbytteforholding på 600, vel, da var det kun å ta dem ytterligere 30 og inntektsføre dem. For det var allerede inntektsført gjennom utbytte 600. Jeg fikk et spørsmål i går, jeg bare nevner det, knyttet til høsten 2008, høsten 2008, oppgave 4, Alskens investeringer. Dette her er litt viktig, fordi at det var spørsmål om hvorfor, altså poenget var at det var delt ut et utbytte da, på 50 000, eller foreslått et utbytte på 50 000, men det var for regnskap for 2008. Og så var spørsmålet om hvorfor vi ikke trakk ut utbytte når vi på investeringer på 130, og det var fordi at altså, dere må skille mellom oppkjøpstidspunkt og i løpet av 2008. Per oppkjøpstidspunktet 2008 så var det ikke noe utbytte. Det var ingen utbytte, så dermed så slapp du liksom å gjøre noe korreksjon for utbytte på det tidspunktet. Fordi at utbytte, det utbyttet på 50 000, det var knyttet til årsresultatet for i fjor. For i år, for 2008, etter oppkjøpet. Slik at når det snakker om å splitte utbytte, så det er det i forhold til oppkjøpstidspunktet. Og da var det ikke noe utbytte her. Utbytte var knyttet til opptjeninga. Vi skal se på dem nå etter om en liten stund. Og her ser vi et årsresultat på 70 000, og vi har faktisk et utbytte på 50 000. Ganske mye av det var da besluttet til utbytte. Spørsmålet om utbytte der. Ja. De gamle eksamensoppgaver så har de tatt en del sånn beregning utbytte også. Men så har det endret seg. Ja. Det er mye enklere nå enn det var. Okay. Det er, det,
Jeg husker ikke hvordan vi brenner den. Nei. Altså det enkle enn det var, og du har egentlig en innmari god oppgave nå i vår. Oppgave 4 eller noe sånt, den utbytteoppgaven der. Jeg oppsummerer egentlig innmari bra de nye reglene. Okay. Det jeg kan si, det at altså egentlig så har du har jo beskrevet utbyttemetoden i lova i paragraf 81. Den relativt komplisert. Men så har jeg sagt dere snarveien til å beregne utbytte, det at maks utbytte lik frie fond. Og hva frie fond? Jo, det annen egenkapital pluss overkurs. Det maks utbytte. Men du kan beregne, gå via den tungvinte veien, via formuleringen i lova. Men den enkle veien, det bare å si at det på en måte fri egenkapital, som da annen egenkapital pluss overkurs. Men hvis det da forskjellige sånne mellomfordringer mot aksjeeier og sånn, så går de da til reduksjon. Men den oppgaven som var gitt i vår, var et innmari godt eksempel på egentlig alle problemstillingene knyttet til den type. Ja, du ser det i oppgave våren 2014. Ja. 3 eller 4, tror jeg. Ja. Jeg kan eventuelt se på det eventuelt etter pause. For da kan jeg se på teksten nå. For teksten litt tungvint da. Og den enkle varianten er den jeg sa. Aksjer, annen kapital pluss overkurs. Men bare for å ta det her først da. Her har vi, altså... Poenget her er et årsresultat på 70 000 og et avsatt utbytte på 50 000. Det altså for i år. Og hvis vi da går på løsningen her, så må vi her gjør vi en merverdianalyse. Først, akkurat samme måten, altså her er også 20%, men på samme måte som gjort tidligere. Og her inngår da ikke noe utbytte på det tidspunktet her. Vi vet bare at bokført egenkapital er 1 million. Ikke noe mer, uten noe utbytte, står ikke noe utbytte. Dersom det hadde vært utbytte, så skal vi se på dette på. Da må vi ta med det som også nok er en merverdi du mottar. Men vi skal se på det på en annen løsning, hvordan dere håndterer dette med utbytte. Og her ser dere akkurat samme at du beregner goodwill. Og så må du da gjøre akkurat som vi gjorde her. Nå hadde vi med en 20%, eller 40% der, tilsvarende 20% her. Og så må du gjøre samme korreksjonene som vi gjorde her. Avskrive merverdier, det hadde ikke vi der da. Men så har du dette med goodwill til slutt da. Og så får du en korrigert resultatandel på 51 000 i stedet for 56 000. Men da er poenget det at når du skal inntektsføre, her har du beregnet 51 000 som er parallell til 630. Din andel av utbytte på 50 000 er 80%, altså 40 000. Og da ser dere her at det man gjør er først å inntektsføre først hele fordringen, eller hele resultatet på 51 000, men så reklassifiserer du utbytte til en fordring. Slik at tilveksten her vil bare være 11.440 i stedet for 51.440. Og da ser dere at det som går til fondformuleringsforskjeller er 11.440. Og her ser dere akkurat hovedregelen er som sagt da, at økninger i investeringer i datterselskap i forhold til kostprisen på 100 det var 140 000 var det, ja. 130 000 var det. Den 11 440 tilsvarer da fondform for regjeringsforskjeller. Det er en speilbilde av dem der. Så først så tar du altså hele overskuddet, andelen, og så reklassifiserer du utbyttefordring. For den mottar du jo ganske fort. Og det bringer oss da over på, for det første på pause, men da skal jeg også finne et eksempel som diskuterer litt den utbyttebehandlingen. Så det som står på tavlen nå, da inntektsfører 630, og så... Riktig. Reklassifiserer til 400. 600. 600, for det var 60% av 1000. Utbyttet var 1000. Da reklassifiserer du det, og så går da kun 30 til minoritets til økning aksjer i det. Du ser det vel egentlig her, sant? Nei, her nede.
Ja, her har jeg tatt alt i ett da. Altså, det som litt dumt her, jeg har tatt hele, alle operasjonene i en kolonne. Men det du egentlig gjør jo først å ta 630, og så kjører du det på aksje ID, men så reklasser du 600 ned dit. Sånn som jeg viste på det helt første eksempelet. Ok, vi tar pause her, men skal jeg ta og diskutere litt mer dette med utbytte på oppkjøpstidspunktet. Okay.